Ok, nå skal jeg demonstrere litt hvordan man bruker verktøyet Move Tool i Photoshop. Move Tool det er det øverste verktøyet her. Du kan velge enten ved å trykke på det, eller ved å trykke på bokstaven B på tastaturet. For også velge. Så skal jeg vise litt hvordan man bruker verktøyet. Hvis jeg for eksempel lager en rød stjerne der, så ser du på Move Tool, så kan vi flytte på denne her, rundt omkring, på bildområdet. Det er det Move Tool hovedsakelig er til. Det går også an å holde inne Shift mens du trykker. Hold inne Shift mens du trykker, for du velger, da leser den seg horisontalt, vertikalt og diagonalt. Så er det lett å bevege den, bare bortover, bare oppover, eller på skrå, hvis du ønsker det. Du kan også, hvis du er i et annet verktøy, for eksempel inne på en brush, så kan du holde inne kontroll, og da får du valgt Move Tool midlertidig, så du får flytte på det og bruke Move Tool innimellom. Så da får du hurtig tilgang til dette verktøyet. Du kan også trykke på, gå inn på Move Tool igjen, og trykke på den. Så kan du trykke på Alt, så lager du en duplikat av det layeret. Så det blir ganske mange layer her. Du kan også, hvis du har to forskjellige, la oss nå si vi lager et nytt layer med en blå stjerne på, og flytter den litt ned. Så ser du kan vi velge to layer helt til høyre, begge disse layer. Hvis du holder inn i Shift mens du trykker på flere layer, så får du valgt flere layer. Da blir det låst opp noen knapper helt øverst der. For eksempel Align Top Edges. Hvis du trykker på den, så stiller kantene seg likt. Det kan du gjøre med botnen. Du kan gjøre det midt på. Og det kan du også gjøre sidelengs med dette verktøyet. Og så er det et verktøy som også noe som heter Transform Controls. Det gir flere muligheter til å styre med bildet. Hvis du holder inn Shift og justerer den, så blir størrelsen proporsjonale, sånn som det var i utgangspunktet. Hvis du ikke holder inn Shift, så kan du endre på format til den. Så gjør den det litt mindre, så kan vi også, hvis du ser musa her, hvis du holder den litt utenfor objektet, så kan du rotere det rundt sin egen akse. Hvis du holder inne kontroll, mens du justerer på den, så kan du lage denne perspektiveffekten ved å flytte på ett og ett punkt her. Du kan også ta alt. Du flytter den rundt sin egen akse fremfor i et av hjørnene, det motsatte hjørnet. Så det er greit. Det var stort sett alt som er i forhold til Move Tool.